Okay, då har vi först tidsgå här. Du ska nå lov å gitte alderen på denne reven her. Hvor gammel tror du han sånn som han ser ut? Du ser på en litt sånn gråtoning her, ser du. Ja. Ser du, sant, på. Men sånn, hva hvis du skal gitte alderen, hva vil du tippe? Det ikke min far, altså. Hva sier du? 51. 51. Takk for det. Du kjøpt? Ja, jeg har kjøpt det, sier jeg. Ja, 40.